Svei et anbo i Office 335, her som du lattliga kan gjøre fengande søyer, som viser fram tøyna vøre eller tøyt innehald som du gjerne vil få ut. Svei just såleis at det latt å bruka, så vi pleier å si at man kan gjøre seg søyene utan å skulle være grafiker. Man kan si at Svei så middelen ting middelen PowerPoint og en heimasøye. Det ikke en heimasøye, det helt ikke PowerPoint, men det kan noe annet. Du kan gjøre en søye som lyser en heimasøye, og du kan style den av vionner i en telteposte, og legge den på Facebook eller ærestene, så den løtt å deile. Det rettelig nekve møleger i Svei, men allikevel det rettelig nekve avmarskingar, og det 4 måneder og vanser vi tog. 4 måneder at du lattelig kan sette opp en fengende framløve eller en søye. Men vansen eisen at du slipper ikke lukka vel å styre ødlån som i Svei. Så det nekve som gjørst 4 det, og det kan være godt, det gjør at det latt at gjøre et produkt som du gjerne vil vise fram. Av skajmen hittar vi etter hvordan Svei oppbyggt, og så hittar vi etter noen dømon her som Svei blir brukt til at vise fram innehald et langt vøre, og så sitter vi vidt og røyne gjøre akkurat egne Svei, og prøve å deile det vi under. Jeg har brukt Svei særlig til at vise fram akkurat innehald som jeg gjerne vil skal være sinte mer fengende enn bare en statisk heimasøya. Svei sinte mer livande og hever några funksjoner inne som gjør at det fenger eia på en vei. Så det har vi brukt det til. Svei et anbo som sinte ringt at byrja vi. Da man ser det kan det være sinte ringt at skilja hvordan sammen. Men det rettelig kjøtt at man skiler sammenhengen, og tar man skiler til, så det kjøtt arbeid i Svei og latt å lære.